utredet de norske tilregnelighetsreglene. Hvem bedømmes som tilregnelig, og hvem blir utilregnelig? Og det tror jeg helt sikkert kommer. Og det er bra. Men det må vi også gi oss tid og god refleksjon til, og også se på hvordan andre land har håndtert dette. For meg er det nok slik at selv om personer skulle bli erklært psykotisk i strafferettslig forstand, og ikke kunne straffes, gis altså fengselsstraff slik det er i dag, så har de, i min oppfatning, utvilsomt et klart moralsk ansvar svært ofte for det de gjør, for det de har tilstrekkelig innsikt, de planlegger, de skjønner hva de gjør, og så kan det være andre som er lenger ute på psykeskalaen og som ikke har den forståelsen. Men det er personer i vårt system, og jeg tenker ikke nå nødvendigvis på Breivik, som utvilsomt har vært utilregnelig, men også har altså en klar oppfatning at det de nå gjør er galt i situasjonen. Og selv om de ikke skulle forstå det, så må jo samfunnet som sådan si at det er den person som er ansvarlig for handlingen. Jeg tror det er viktig å få frem. Vetlesen, når norske soldater i Afghanistan sier at krig er bedre enn sex, er det uttrykk for ondskap? Det er uttrykk for en form for herding, en viss avstumpethet, som også kan skje, som gjør at når man har vært med på noe mange ganger eller over lang tid, som først er en type grenseoverskridelse, f.eks. å ta sitt første liv, og når man har gjort dette mange nok ganger, så blir det faktisk enda så eksepsjonelt det er, rent menneskelig, rutinisert, og det kan til og med bli gørr kjedelig, slik massedrap var for fangevokter i Auschwitz etter et par år eller et par måneder. Så det er også den tilpasningsevnen i den menneskelige psyken, også til det som egentlig moralsk sett er det ekstreme. Bush, i morgen begynner rettssaken mot Anders Behring Breivik. Hva er det som blir vanskelig for oss fra i morgen? Jeg tror det er mye som blir vanskelig. Jeg tror det blir detaljer i forklaringer, både fra den tiltalte, men ikke minst fra en lang rekke tapre vitner, som vil gjøre et voldsomt inntrykk. Vi har lest forklaringer, og selv for oss som har dette som profesjon, så gjør det voldsomt inntrykk. Og når dette kommer i åpen rett, så vi må være forberedt på det. Så må vi også være forberedt på at en rettssak, den har sitt formål. Det er oppgjøret med gjerningsmannen, med handlingene, og den gir ikke alle svar. Vi har ikke tatt mål av oss til å kunne gi alle svar, men jeg håper vi kan gi nok svar. Vanskelige vurderinger kom fort på mitt bord allerede første natt. Skal alle obduseres? Hvor grundige skal vi være på åstedsundersøkelsen her? Vi vet jo hva som har skjedd. Og dette har vi prøvd å balansere på en god måte, samtidig som vi ikke skulle ha en rettssak, en etterforskning som trakk ut år etter år. Jeg mener det er viktig at denne saken kom opp ganske, ganske raskt. Og jeg håper, men ser at det kan være vanskelig, at det er pårørende etterlatte som sier at vi får ikke nok svar. Så tror jeg også at det er en god del som da vil si at det ble for liten plass til meg. Breivik fikk for stor plass. Det er også noe med rettssakens dramaturgi, dynamikk. Han skal få forklare seg. Det må han. Det blir en utfordring hvor langt man skal slippe han. Det kan godt hende han vil gå lenger enn det man syns er rimelig. Men det er flere vanskelige spørsmål. Og så kommer selvfølgelig spørsmålet om tilregnelighet, ikke tilregnelighet. Og jeg har lyst til å understreke at det er altså et helt åpent spørsmål nå. Nå får vi se hvordan dette tar i vei i retten, og hva som kommer frem.
Hva er det som har berørt deg mest ved denne saken? Angsten i fortellingene fra de pårørende på Utøya, og hvor mange helter det var der som prøvde å ta vare på sine kamerater og samtidig skjule seg med angsten rundt. Det har gjort et voldsomt inntrykk. Og det er altså så mange gode forklaringer rundt dette, så og jeg er helt sikker på at det kommer frem i retten. Jeg er ikke noe redd for at dette blir et sirkus. Det er en så dyster og alvorlig grunntone i handlingene at det kommer til å prege alle som er der. Altså hvis det vil komme inn en og prøve å gjøre noe annet enn bare å være trist, så tror jeg det vil falle til jorden med en eneste gang. Dette er forferdelig alvorlig, og det er helt uforståelig.